kundeservice. Ønsker du å snakke med en av våre hyggelige konsulenter, venter du på svar. For bestilling, taster du 1. For fakturaspørsmål eller sperring av mistet eller frastjålet telefon, taster du 2. For teknisk støtte. Velkommen til Kjess, du snakker med Stian. Hallo du, jeg lurer på om dere har sånn betalingsutsettelse på fakturaen når dere sender ut. Det er på det nummer du ringer fra deg. Jeg har en faktura her som jeg fikk i posten i dag. Skal vi se, jeg kan bare finne den fakturaen. Ja, skulle du ha noen fakturanummer, eller? Nei, det trenger jeg ikke. Hvis det er på det nummer du ringer fra. Ja. Tror kanskje jeg trenger fakturanummer likevel. INV 007 41 42 266. Hva beløp er det du har foran deg der? Det er på 44 øre. Skal du ha en utsettelse på det? Ja, altså, har dere mulighet for det, eller deler det opp, eller noe sånt? Du trenger ikke betale den fakturaen der. Det er bare 44 øre. Mener du at jeg skal få den gratis? 44 øre, den skal du egentlig ikke blitt sendt ut en gang. Er det bare tull? Jo, det er en feil i systemet som gjør til at du har fått den. Det er bare 44 øre, det er ikke 44 kroner, det er 44 øre. Og du mener at jeg skal slippe å betale? Jeg bare ikke får noe som purgebyr, for det har jeg vært borte i før, det er ikke bra, altså. Neida, altså, du skal slippe å betale den fakturaen der. Ja, nei, jeg fikk faktisk veta i dag at jeg fikk en baksmell på 3 kroner, så nei, det hjelper på det, altså. Da bare kaster jeg den da, så skylder jeg på deg hvis jeg får en sånn purgebyr og sånn. Jeg krediterer den fakturaen på 44 øre. Takk for det. Den er god, ja. Hei, hei. Jævla snilt, man, da.